Vi begynner her. Og i helvete er det her for en russisk underground spybase. Jeg vet ikke om jeg hadde stolt på den personen som har det rommet her. Se da! Hvem... De driver med kabelarbeid. For det første, hvem teiper det opp på veggen sånn at du ser det hele tiden? Og bruker gaffateip for å få et stikk akkurat der, så du kan lade telefonen. Han gikk inn i... Han kom inn i meg. Han kom. Jep. Følg meg på Twitch. Her har vi det gøy. Det her setupet her er faen meg en 1. 1 av 5. Her er det fint og clean og ryddig setup. Her har du LED-lyskontrollen. Hvorfor har du ikke på LED-lyset, eller har du det? VR-briller. 2 vibratorer, eller hva det er. Carmex. Earbuds. Kontroller. Kontroller gir minus. Pepsi Max, det gir pluss. Lastebil! Og Discord min. 2 av 5. Her, ja! Nå snakker vi igjen. Jeg liker de skjermene som står oppover som en forbannet svær telefon. Og så er det LED-lyset, det tastaturet, det var dritfett high ground musematte. Hvorfor har du merch av andre YouTubere og ikke av meg? Det her er 3 av 5, det er fortsatt litt rotet rundt her. Er du seriøs? Jeg håper virkelig ikke du har sendt inn det bildet her i håp om en høy karakter. Hva skjer her? Neida, det er fint, det funker jo. Det ser ut som setupet jeg hadde før når jeg startet med YouTube. Se på musematta. Den er så full av stivnet energidrikk at den flyter på utsida av bordet. En av fem, sorry. Oh my lord, bilsetup! Jeg har sett flere beholde eska til tastaturet sitt. Ding, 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 saftig. Hva er det som skjer nå med de kanalene? Nei! Hva er det som skjer? Det kommer inn i øret mitt. Følg meg på Twitch for å styre livet mitt. Den stolen her er jo forbannet sinnssyk. Se på den stolen. Den må jo være svinaktig dyr da. Det her... setupet er ikke så... Det her var ikke ille i det hele tatt, men jeg tror jeg gir den 3 av 5. Den stolen der er jeg litt sjalu på. Jeg hadde spilt Trucking Simulator hele tiden jeg hadde det. Når du tar et bilde, ta et bilde hvor jeg ser hele setupet ditt. 1 av 5. Helvete, det er mye fine setup. Men sitter du i en garasje, eller er det her et utested? Det er sånn utestedlampe. Nei, det her er garasje. Her har du garasjeporten. Med ryddig setup, faktisk. Det skal jeg si. 3 av 5. Du har til og med lavelampe! Det vil jeg få med. Jeg vil faktisk ha med en sånn svær lavelampe. Bak her. Vent, sa du at det her var under en køyeseng? Hæ? Det er under en køyeseng! Senga er der oppe! What? Faen, det var fett. Det her er fake. Go Super Kebab, det er din første advarsel. Jeg har ikke så mye å ta på det her egentlig, jeg bare skjønner ikke hvorfor det er en sinnssykt svær plakat der, og en sixpence på veggen. Det er bare to liksom... Ja, vi liker det. 2 av 5. Pistolen og Hello Kitty headsetet gjør det her mye bedre. 5 av 5. Jeg ble nesten litt redd. Hvorfor må du dekke til stolen din? Du ser til og med på stolen at det er drit- og svimerker. Jeg vil ikke vite hva som er under deg. Og der har du faen meg lube på tube. Nei, helvete. Men, det her er bra setup. 3 av 5 på grunn av ingen LED-lys. Og bildet var litt skummelt, egentlig. Det er faen ikke ditt. Men, hva er det?
Tenk å ha det setupet der. Hvor mye koster det sånn setup? Men det der er ikke ditt. Ja, nå sendte Truls akkurat samme. Faen, det er en lat jævel. Se og tilbakelet allikevel. Det der er 5 av 5. Det der skulle jeg likt å prøve. Det her er ikke noe setup. Det er sikkert trynet ditt. Hva er det dere gjør? Nei! Nei! Du! Jeg blir så eitrende forbannet. Kan noen fortelle meg hva i helvete som skjer på det bildet her? Du får jo elektrosjokk hver gang du legger hånda på det der tastaturet. Ja, nå var det enda en! Gif! Det var kleint. Tror dere virkelig at jeg tror at det her er deres setup når jeg ser Google klokkeslett, og du må faen meg lade mobilen din? New Japanese gaming bed proves humanity has peaked. Shut the fuck up. Det betyr at jeg er på vei nedover. Følg meg på Snap. Du kan sitte på dass og game, og det der tastaturet hadde vi før, det husker jeg. Å helvete, det her gir jeg 5 av 5 faktisk. Du kan game mens du driter. Endelig et ordentlig... Dere tar de bildene der og forventer at jeg skal si 5 av 5, det er det beste jeg har sett! 1 av 5... Ja, du sendte det en gang til. Tusen takk! Det er ikke ditt. Men tenk å ha det der. Den er så realistisk at når du krasjer i spillet, er det som å krasje på ekte. Her ja! Ordentlig bilde. Kul musematte. Bra tastatur. Du ser ikke resten av skjermen, men her ser det ut som at du driver og recorder og spiller, og du har til og med fishstick der. Det her ser jo ut som skjermen min når jeg lager video. Jeg gir det setupet der 3 av 5. Fin stol var det også. Takk Gud for et ordentlig setup. Og her, ja. Fisketryne er jo kroppen din. Johnny Boy, I'm in daddy. Tusen takk for subben. Velkommen. Blei det en sound alert? Faen, her er dere på. Her er det jo overdrevet blått, da. Her tror du faktisk at du har blitt fanget under isen når du kommer inn. Her er det LED-lys. LED-lys, LED-lys, lys der på TV. Du har baller som henger rundt i taket. Her er det lys. Her er det jævlig med lys. Enda med LED-lys. Her er lys. Åh, hva er det der? Er det aluminiumsfolie bak veggen der? Du har til og med en diskokule. Jeg håper ikke du har kjøpt alt det LED-lyset for det er rate høyere for det der er LED-lys. Men det her var... Bildene er tatt med en dårlig ISO, eller hva det heter. Her ser du ikke dybde. Her burde du tatt med et kamera til 100.000 eller noe. Men jeg gir det faktisk en 3 av 5. Det ser jo forbanna rotet ut der nå. Ja, der kom det bildet igjen. Tusen takk for det. Ja, der kom det bildet enda en forbanna gang. Takk for det. Julebrus! Fint setup, du har sixpacken klar, World Championships og Fortnite på skjermen. Får du et runkerom mer enn et runkerom? Du har juletre bakgrunn. Det er ikke jul lenger, faktisk. Men jeg gir det setupet her en 3 av 5. Å, ryddig setup. En dårlig tatt bilde. Ok, det her var clean. 3 av 5. Vent, det er samme headset som jeg til og med. 4 av 5. Er det der gamingstolen din? Men jeg liker at du har streamen min oppe her over gaming-setupet
Og hva gjør den hamren her? 3 av 5 faktisk, det var ikke dårlig. Det her, hvis det her er ekte, så er det en 5 av 5. Perfekt blanding av farger og kontraster. Se, og alt går i ett sett her. Ja, det er 5 av 5. Støkt midt av... Faen, slutt å sende det bildet der! Få vekk søpla fra gamingbordet ditt med en jævla gang. Det her er samme person som sendte det der. Jeg gidder faen ikke å nærme meg ratinga. Sutt meg på øreflippen og kall meg Jens Otto. Det der, jeg må være fake. Ja da, det skjer ikke at jeg setter på... Jo, det kan faktisk skje hvem sitt er det. Jo, kanskje det er ekte. Men hvis det er ekte, 5 av 5, hvis det er fake... Fuck you. Så fort at folk sender et godt setup her, som ser dritfint ut, så har jeg null tro på det. Så jævlig er dere, folkens. Bildet... Ja. Man ser jo ikke hva som skjer her. Se her. Tar du det bildet der, i håp om en høyere karakter? Jeg har sagt det mye da, men jeg tror at dere tar tilbakemeldingene jeg gir til folk, og tenker Jonas liker Ledlis, tar du bildet av lys på veggen? Nei, altså, fuck det der. Jeg... What? Hvor faen får du det her? Ja, det der er tøft. 4 av 5. Og en bokshandske! 4 av 5. Prime der. 1 av 5. Neida. Men den her gir en 3 av 5. Det rydder jo fint. Du har pedalene og ratt. Det er veldig mange som har ratt. Du har til og med joystick. Driver du med Microsoft Flight Simulator på siden? Smooth. Faen, er det en bilmotor du... Hva er den der sprutpumpa du har inni der? Jeg føler noen ganger når folk bygger PC, så setter de inn ting bare for at det skal se kult ut. Er det sant? Eller har den der en effekt? Er det kjøling eller noe sånt? Vannkjøling, ja. Ah, jeg synes det var tøft, det. Ja, det her er... Nei, vet du hva? Du har faen med en sjokomelk under der. Vet du at den der kommer til å råtne og stinke opp hele rommet hvis den ikke har gjort det allerede? Og... Jeg har aldri sett et helt firkantet TV før. Eller, det er mange år siden, hvertfall. Men det er 3 av 5, den der Nei, vet du. Den PC-en her ser jo helt sinnssyk ut. Er det noen som har speksa på den, eller? Hvis noen har speksa på den PC-en her, så vil jeg vite det. Se hvor stor den er i forhold til alt her. Jeg gir den 3 av... Det er litt vanskelig å si. 3 av 5. Det hadde vært en 4 av 5, hadde det ikke vært for den sjokomelka under der. Åh, det er garantert ekte! Ja, vent, det her er jo sikkert ekte. Og du tok det på Snapchat. Men jeg må knekke nakken for å se det da. Jeg må stå... 3 av 5. Åh! Faen, ta helvete ut herfra. Den her føler jeg vi har sett før. Det er mange med det tastaturet her. Ja, den er... Åja, det var den. Det var den igjen. Og for sender dere samme setup, og for sender dere meg sånne bilder hvor du ikke ser en dritt! 3 av 5. Det var litt kult, faktisk. Ja, se her. Her putter vi Kikkoman foran PC-en, og all søpla bak. Da er det ikke synlig lenger. Veldig fin bakgrunn da, den likte jeg. Så har du en bærbar PC under deg med alle de ulovlige tingene du ser på. Ikke ta deg skoene på pulten. 3 av 5. Der var den igjen. Det var beviset, den er fake. Tusen hjertelig takk for 25 giftsubs. Du er syk i huvudet. Fisketryne er jo kroppen din. Thea. Fisketryne er jo kroppen din. 25 gifter, er du spinn-fuckings-vill, eller? Ok, da går vi videre. Her, Vidar Snopp sitt setup. Fan, lens flare til 1000. Helt ryddig og fint. Ja, du ser på meg.
Jeg skulle ønske jeg var en fra utsida som kunne se på meg. Jeg lurer på hvor koselig det er å se. Du har Pepsi Max PC til og med. Nei, du vet du hva, det her er 3 av 5. Det her rydder jo fint. Det kunne nesten vært en 4 av 5, vet du. Faen, hun var jo pen. Nei, wow. Det var Sound Alert, det lover dere. Det var ikke jeg som sa det. Å helvete, her har du jordbær og blåbær kondomer. Det her er en real gamer. 3 muser. Ja, ikke rart du har kondomer når du må ha 3 muser på en gang. Så er det Discorden min, YouTuben min og Twitchen min. Energidrikken på plass. Egentlig en bra gamerpult. Så har du faen meg lube og dorul også, selvfølgelig. Det her gir en 3 av 5. Egentlig er det her rotet og helt jævlig, men den her liker. Linnis, tusen takk for 100 bits. Smarties. Åh! Smooth. Smooth. Det her er den 2 av 5. Der kom den. Den her har vi også sett. Den her har vi... Nei, det her var et mye bedre bilde. Det her er 4 av 5. Faen! Åh, clean det her var. Ryddig. Det her var også drit. Det er minimalistisk og fint. Respekterer det. 3 av 5. Den har vi tatt. Ja, se her. Du er 2 sekunder unna en eksplosjon. 2 av 5, for jeg liker lyset og resten. Har vi ikke sett den her også før? Har vi ikke det? Men jo, selvfølgelig, den kommer jo inn hele forbannet tiden. Den her, jeg vet ikke helt, du har klikk-klakker der. Nei, det er greit. 3 av 5. Ja, se her, ja. Her får vi jo sett hele rommet. Det her er et ryddig forbannet rom. Se på det her, se på de sinnssykt svære skoene der da. Helvete, er det en kjempe som bor der? No offense. Setupet der borte. Ryddig setup. Du har et minikjøleskap. Hva faen? Hvorfor har dere sånne ting som det her? TV og sofa. Bruh. Det er 4 av 5. Skulle vært litt leddeligst. Litt mer ryddig, kanskje. Tenk at dere har så ryddig rom. Ja, der er det. Det er som i sted. Det her ser ut som en crime scene photo. He killed the boy there, og boom! Kommer det opp en sånn der, sånn scary lead. Boom! Så kommer det bildet poppen opp veldig fort, og så sort-hvitt, og så vekk. Så ligger det et lik på neste bilde. Men jeg gir sett, du har en pistol der til og med, vet du hva? Det er her 2 av 5. Helvete. Nope. Og tusen takk for et nydelig bilde. Han gikk inn i... Han kom inn i meg. Han kom... Følg meg på Twitch for at det er like gøy som oss. A-e-wu a-ra-ra-k kawaii. Vent, er det her en strippestang? Du har strippestang under gamingbordet? Det... Ja, jeg likte det her... Jeg likte den pulten her, dritlang TV som trekker litt ned, neida. Men det var bra, du var med på Gartikken min, du følger med på streamen min, og det skal du også gjøre. Sjekk linken i beskrivelsen og følg alt du ser der. Men, ja, den her gir jeg 4 av 5. Jeg likte det overraskende mye. Det her er konsol. Det er PC som gjelder. Men her er det litt rot. Se hvor koselig da. 2 av 5, kabler. Men, 3 av 5. Ikke ille i det hele tatt. Ja, der var den igjen. Vent, en Mats i Fortnite. Black Mats. Faen, han vil jeg ha. Å, fy faen. Ja. Å, fy til helvete her. Monster og Prime, det er så syke greier det. En ganske ryddig foran her, synes jeg. Og det er Spider-Man PlayStation, er det ikke det? Jeg gir den der en god og hard. Hva faen for et stearinlys? Men det her er en 3 av 5. Er det der gamingstolen din? Gamingstol foran kabel... Det er ikke et dumt setup, men du skulle aldri ta bilder av stolen din og kablene på den måten. Det er 3,5. Nei, 3 av 5, mener. Se her.
Den kabelen der kunne du latt gått ut på baksida. Potetgull, analkule. Sinnssykt kul pult da. Men vent, har du en MacBook Pro under der, eller er det minikjøleskap? Fin PC da. 3 av 5. Hva er å... 2 av 5. Hva er vitsen? Er det mandarinskall, et tomt glass, en vibratorpistol, eller hva det er? Jeg liker at du putter kavlen oppi der, men se her, se her. Tilbake bak der. Monster, monster. Rydd opp for helvete. Ikke nok med det. Å, tusen takk, du setter bilder av kabelarbeidet ditt! 1 av 5. Den har vi sett. Bilder fra i fjor. Ikke faen, det er ikke ditt setup. Det er ingen som har sånn setup her i Norge. Og det ser jeg ut vinduet. Det her er ikke norske hus engang. Hvis det der er ditt setup, så er det sinnssykt bra, men jeg ser ikke noe tegn. Hvis dere har et dritfint setup, så må dere ha YouTube-en min på skjermen, hvis dere ikke tror jeg aldri på det. Her inne hadde jeg kost meg veldig. Så jeg hadde gitt den en 5 av 5, om det var bra ditt setup. Ikke sant? Det, ja. Der har du på LED-lys, ja. Ok. Hva er den der sprutpumpa du har inni der? Hvorfor sender dere samme bilder? Vent, rate er ikke den. Nei, vent, se her, ja. Du har kinaputter, du har kniv, hylser, teip, sprettball, pistol, Wonderbam, fisketryne på skjermen. Du ser gjennom bilder av fisketryne. Det her er en person du aldri skal kødde. Faen, hvor mye farlige folk som følger meg. Det er pistol i nesten hvert setup-bilde. Til og med Gebsos hadde faen en M16 med grenade launcher. Her er det stor musematte. Den kan du spille Fortnite på low sense. Da må du... Sånn her må du holde på. Jeg gir den en 3 av 5 da. Her er det mye. Det ser ut som et rom, men er ikke det. Her er Games the Heart. Se video om du tør. Jeg tør ikke å se videoen, men i helvete, det her er sånn bilde jeg hadde trodd vært fake. Men. Ja, det her er en person som elsker FIFA. Men jeg tror faktisk på det. Hvor er PC-en din da? Du har en gamingstol, er det der? Er det PC-en din liksom? Ikke vet jeg, men rommet. Her rate jeg ikke rom. Hadde du lastet det opp i ditt romgreie, så hadde du fått en 5 av 5 på rom. For her er fargene bra, altså. Men gaming setup? Jeg ser ikke PC-en engang, vet du. Du har PlayStation 5. Så 3 av 5. Spenolflaska, det vet du at jeg respekterer. Du vet at jeg skulle se den videoen her. Du får en 2 av 5 for det. Ja, her fikk jeg sett veldig mye. Da kan jeg ikke si så mye annet enn 2 av 5. For det ser ryddig ut. Ryddig. Ny! Det er... Nei, kablene trekker ned til 3 av 5, men det her var et fint setup, faktisk. Julian! Jeg kommer til å drepe noen, og det er nabokatta som får den skylda. Ei, det er min Fortnite-video! Det er det ikke mange som ser på. De har ikke så mye views, så du burde se Fortnite-videoene mine og følge meg på Jonnybot spill og sånn. Og alle sammen! Legg meg til på Snapchat nå, da får dere vite alltid når jeg streamer. Dere får vite alt jeg gjør når jeg ikke lager videoer. Og streamer. Og Twitch, når dere følger med på. Det setter på her gir en 2 av 5. Det her gir en 3 av 5. De kablene der kan dra til helvete. Jeg tror jeg har sett det her før, faktisk. Det er fortsatt en 2 av 5, altså. Den her har vi ratet før. Det er jeg sikker på. Men det her er en 4 av 5. For det rydder jo fint. Håndgranat. Ja. Igjen. Hvordan kan du game... Når skjermen er så langt... Bano var jo pen. Tastaturet ditt er under skjermen din. Og hva... 1 av 5. Spenol, den er ratet. Den er ratet. Jeg gidder ikke å rate ting jeg har ratet fra før. Hva har du tatt bilde med her? 2 av 5.
gidder ikke rate den engang. Den her, se her ser du på Outdoor Boys, vet du. Det her er fint setup. Det liker jeg 4 av 5. Tror jeg, skal vi se cable, men... Ja, se her er kablene i den der kurva. Det er sånn det skal være. Der er det ikke så farlig. Det er favoritten nå, 5 av 5. Jeg har ikke sett bedre cable management heller, vet du. Ja, se her, ja. Her igjen. Dette tror jeg er et seriøst setup, hvor noen tror at de skal få det bra. Rotete som faen. 1 av 5. Brød. Hvor mye koster den der skjermen der, Ron? 16k for den skjermen. Sånn skjerm vil jeg jo ha. Helvete, Ron. Men du kunne ha ryddet opp. Har du et glass fylt med whisky her? Og så ser jeg en vape i hjørnet der. Er det en knive, ser jeg? Kunne rydda, eier den 3 av 5. Det er første gang jeg har sett en så svær skjerm. Det er fette mange setups igjen. Er det det? Vi ser hvor lenge vi holder på. Det her tror jeg nesten ikke er ekte. Jo, det gjør jeg, for du ser på meg. Jeg synes det var tøft. Tror jeg ratet det før. Vi gir det 4 av 5, for det var litt kult med rot der, faktisk. Ja, selvfølgelig. Fanslig. Hvem er det som har gjort det der med... Nei. 1 av 5. Altså, 1 av 5. Lavalampe. Suckmasters. Og begynner det igjen her. Oh my god. Jeg liker de pultene der. Jeg tror de er med juletre. 3 av 5 på det setupet der. Ja, igjen. Du, nå har du fucket opp trynet mitt enda mer her. Opp. 1 av 5. 1 av 5, for du ser ikke hele setupet. Så her kommer det en samling her. Alright. Hvorfor er PC-skjermen på gulvet? PC-en? Damn! Det er 3 forskjellige setups. Å, her er kniven, ja. 3 av 5. Sånn, ja. Den har vi sett. Gamer. Real gamer. De der synes det er veldig kule. Hvor kan jeg kjøpe de? 3 av 5. 1 av 5! Hva tar dere bilder? Hvorfor sender dere ting på nytt hele tiden? Ja. 2 av 5. Fin LED-lys. Wow. Altså, ja. Fine greier. Ja. Nei, den her gir jeg faktisk en 3 av 5. 3 av 5, det her var clean, det var kult. Følg Jonyboy og screen offisiell på TikTok. Hvis ikke, så kommer fisketrin og tar deg rumpa. Smooth. Jeg likte det setup her, 3 av 5. Det jeg kommer til å gjøre nå, er å rulle nedover på de siste, og se om det er noe bemerkelsesverdig. Ja, se på det. Det her er ikke... La meg gå opp igjen. Fint setup. Jeg gidder ikke å se her. Her er fisketrynet igjen. Nå legger jeg ikke merke til det før det er noe sånn sinnssyke greier. Jeg vil ikke ha bilder av pocket pussies. Den likte jeg. Trodde jeg. Nei, det er kabelhelvete. Det blir ikke rating. Den er likte også, egentlig. Hva er all den søpla her? Jeg kommer til å klikke inn på bildene om jeg ser noe som er verdt å kuke med. Er det ditt setup? Ron, det lille bildet der. Ron, broren din har jo en dritsvær skjerm i forhold til du. Sleepy, den her likte jeg. Det setupet der likte jeg faktisk. La meg rulle ned og se om det er noe... Oi, det likte jeg. Jeg likte det ly... Er dere seriemordere? Hele gjengen? Her har vi et setup, vet du. Dette kunne vært en 5 av 5 med litt LED-lys. Å nei! Det er en knekk i kamera. Hva faen, hvordan kunne det skje? Her var det ly... Ja, her kom... Dere får meg til å ville skrike ut. Største multiverktøy jeg har sett. Ei, det er kattepus! Ja,
Se her, ja, ja, ja. Brød. Nei, en av en. Du ser på den. Nei, ikke faen. Det skjer ikke. Her er kondomsett opp igjen. Ja, se her. Ja. Oi! Det her er et gaming streaming setup. Driver du streamer selv? Hvem er det som sendte det forresten? Er det Arigoto? Er det, nei, det var Aaron. Det der likte jeg litt, men... Nei, dere, det er jo så jævlig mange igjen her, vet du. Så her er Ruben sitt også, faen. Da fikk vi se ditt, Ruben. Knus glass og greier. Samle... Kabel, helvete! Se på... Ja, se, nå... Nå sender dere bilder av hverandre, da gidder jeg ikke mer. Se hvor mye det er. Ja, der var vi i bånden. Der var vi i bånden, folkens. Selvfølgelig Skogås med den der, ja. Jeg ligner ikke på han! Ok, jeg har noen... Hvor? Hvor fort går det? Det går alt for fort her. Dere sender for fort. Hvorfor går det så... Se hvor fort det går her! Det her har jeg ikke sett... Gi noe faen, dere. Det her. Hva er det så... Ok, folkens, dere har oppgrag. Kom igjen. Si ha det til YouTube, folkens. Live. Si ha det til YouTube. Tull og tøys og fjasseri. Kan du sjekke ut mitt setup? Rems understrekket. Forsvektet. Hva er det som skjer her? Nope. Nope. Niks i det. Nope. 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 Folkens. Følg meg på Snap. Twitch og alt. Så kan dere bli med i neste video som snakkes med. Ha det bra.